er noe av det jeg synes er aller gøyest å snakke om. Ikke fordi det er gøy. Det bildet du har tegnet opp er ekstremt dystert. Og derfor så hadde det jo vært veldig deilig om jeg kunne bare komme hit og sagt «Sånn, sånn er vi det! Slik blir vi kvitt sløsinga». Men etter å ha jobbet med dette her, jeg også i ganske mange år, så vet jeg at dette er overhovedet ikke enkelt. Det er veldig, veldig vanskelig faktisk. Min bakgrunn er, som Preben nevnte, at jeg jobbet med forbrukerjournalistikk i, ja, det nærmer seg faktisk 20 år. Mange år som programleder i Forbrukerinspektørene, og jeg tror første gangen jeg i hvert fall kan huske at vi hadde en sånn tydelig sending om overforbruk. Jeg tror det var før jul i sånn 2005-2006, en spesialsending om overforbruk på NRK 2. Nå tar vi problemet, og så snakker vi om det. Vi snakker om etikk og klima og bærekraft. Vi blir like lykkelige av å ikke ha like mange ting. Og siden har forbruket bare gått opp og opp og opp. Vi prater og prater og prater, og det nytter på en måte ikke. Og det er sikkert veldig mange her som føler at vi har snakket for døve ører i årevis. Det hjelper ikke. Det er liksom, vi bare kjøper og kjøper og kjøper. Så jeg er egentlig her nå for å tenke at jeg har ikke noen løsning, men jeg har noen tanker om hva som funker og hva som ikke funker, og hva som skjedde da vi begynte å tenke litt nytt om form og innhold i forbrukerjournalistikken. Hva vi fant ut da vi begynte å grave litt mer systematisk i hele linja fra produsent til forbruker, og hvordan vi oppdaget konstruktiv journalistikk og løsningsorientert journalistikk som en metode for å engasjere og bidra til noen endringer. Og jeg må starte med det som var den store aha-opplevelsen for meg. Det var denne serien her for ca. 5 år siden. Det var et ellevilt prosjekt som startet med helt vanlig journalistisk graving. Det er noe som skurrer. Og så endte det opp med en sånn merkelig greie, en dugnad for å prøve å få høna tilbake ut i butikk og tilbake på middagsbordet. Og dere husker, eller dere vet kanskje hva som skjer med verpehøna, men jeg visste ikke dette her for 5 år siden. Men det som skjer med norske verpehøner, det er jo vi nordmenn elsker egg. Vi spiser mer og mer av det også, selvfølgelig. Vi har 3,5 millioner verpehøner her i landet som sørger for at vi får spist så mye egg vi bare vil. Og når de har lagt egg i sånn halvannet års tid, da går produksjonen litt saktere, så blir de litt mindre attraktive som eggprodusenter, og så bytter vi dem ut. Og da gjør vi dette. Når nattens mulm og mørke kommer, og hønene sitter der og vagler seg, da går vi inn i hønsehuset og tar dem ut etter beina, putter dem i en konteiner, skrur på gassen, og så sender vi dem til Hamar. Og hva skjer på Hamar? Jo, på Hamar, der brenner vi dem. Og så bruker vi asken og putter den i betong. De kunne blitt til mat. Vi lager betong. Og bare så det jeg har sagt, betongindustrien trenger ikke høna. Men verden trenger mat. Og det er derfor dette er så absurd. For før så spiste vi jo høna, men nå gjør vi ikke det lenger. Og dette skjer jo ikke bare med høna, det skjer med geitekillinger. Vi vil ha geitost, men geitekillingene de er ikke helt lønnsomme nok til å lage mat av. Selv om kjekjøtt er en kjempedelikatesse. Og det skjer med tonnevis av grønnsaker. De kommer aldri ut i butikken fordi at de har feil form eller feil størrelse. Og når vi oppdaget alle disse her, tingene her, så synes vi det var helt absurd. Det er jo mat. Vi bør spise det. Vi bruker masse ressurser på å lage denne maten, og så kaster vi det. Og når vi spurte alle leddene i kjeden hvorfor er det sånn, så var svaret veldig enkelt. Forbrukeren vil ikke ha det. Forbrukeren vil ha kyllingfilet. Forbrukeren vil ha gulrøtter som passer i en pakke, og de vil ha løk som er like store og passer i en strømpe. Og vi var litt sånn, er dere sikre på det? Har dere egentlig spurt? Og når vi spurte også om hva de syns om det, så var jo alle enige om at nei, det er helt forferdelig. Det er jo ingen som liker å kaste mat. Så det er helt fælt. Så det virker som om alle sitter på hver sin lille tue i hver sitt lille ledd i denne kjeden, og så må det lønne seg i sitt ledd, og så bare blir det sånn. Og derfor så bare blir det sånn. Og det var når det bare blir sånn, vi tenkte at her må vi prøve å gjøre noe med det. Vi lagde en dugnad for å prøve å vise at dette kan vi spise. Og det rareste var jo engasjementet blant folk. Altså Knut på 11, han er bare en av veldig mange som engasjerte seg og ble sint og engasjert og skrev brev til sin lokale matkjede, fordi han ville at de skulle gjøre noe med det. Og hva er det som skjer? Altså jeg må si også at etter å ha vært programleder i årevis og på TV hver uke, det er jo ingen respons som er i nærheten av dette her.
som jeg opplevde. Jeg ble stoppet på gata av folk som spurte, hvor kan jeg få tak i høne? Jeg ble stoppet på Gardermoen av en som var gründer og sa, du, jeg har lyst til å lage en bedrift for å slakte høner. Og det ble laget underskriftskampanjer, og det ble laget liksom, masse engasjement for å få løk og gullerøtter og høner ut i butikk. Så det var helt sånn overveldende respons. Og det var jo der vi også da kjente at her sitter vi på en eller annen nøkkel til engasjement. Og ikke bare engasjement, men også til endring. For hva er det som skjer når folk engasjerer seg? Da kommer næringslivet etter. Så nå får man jo kjøpt høne i butikk igjen, og gulrøtter og løk kommer i større grad ut i butikken enn før. Problemet er ikke løst, det er ikke det jeg sier, men det skaper en endring. Så her satt vi på noe som vi følte var en slags nøkkel til endring og engasjement, og vi hadde lyst til å bruke det videre. Grave mer i systematisk sløsing, og grave mer i hvordan kan vi bidra med journalistikken til å skape endring. Og da ble det disse to seriene her, som dere forhåpentligvis har fått med dere. Og det jeg har lyst til å si om disse seriene her, er at oppskriften, den er jo egentlig like enkel som den er vanskelig, fordi at det ligger bunnsolid og grundig og langvarig journalistikk i bånd for hver eneste episode av disse, episode av disse seriene her, som kan virke som morsom og lett underholdning på TV. Og det var egentlig hele oppskriften vår. At vi skulle bruke tung journalistikk og pakke det inn i lett underholdning, sånn at folk med fjernkontrollen på en onsdagskveld eller når de velger selv, kan gå inn og ha lyst til å se det. Og det vi baserte det på er at vi må engasjere med sjokk. Det må være absurde situasjoner, det må være noe som overrasker og gjør at det blir litt sånn som Knut. Og så må vi peke på løsningene, for det må være håp. Folk må se at det går an, det finnes løsninger. Og vi researcha ikke, altså innpakningen også er heller ikke tilfeldig, fordi vi skulle treffe mann 34. Jeg vet ikke om det er noen mann 34 her, men mann 34 har vi funnet ut er den som er aller minst opptatt av klima og miljø. Aller mest opptatt av å bare bruke penger og skaffe seg nye ting og lage god mat og kanskje kjøpe en ny sykkel og litt nye ski og sånn. Så hvis vi treffer mann 34, så kanskje vi klarer å flytte både mann 34, kona, ungene og alle de rundt mann 34. Så vi gjennomanalyserte mann 34. Snakket med mange av dem og fant ut at jo, vi må appellere til lommeboka. Han er opptatt av å ta smarte valg økonomisk, da må vi appellere til lommeboka. Han er opptatt av trygghet. Han er nemlig opptatt av å ta vare på familien sin, så vi må spille på det. Han er opptatt av kvalitet, så det må ikke føles noe kjipt. Han har ikke lyst til å gå inn på det der bildet av den der ombruksgreia. Han vil gå inn på noe som er litt flasht, ikke sant? Han vil gå inn på noe som er litt kult. Alt dette her, han er opptatt av at myndighetene må bestemme. Han gidder ikke å være smart og flinkest, hvis ikke myndighetene har sagt at alle skal være det. Og alt dette her påvirket jo da hvordan vi pakket inn disse programmene, den fysikkjendis vi valgte og alt det der. Og hvilke temaer. Men journalistikken i bånd var også bærebjelken vår. Og jeg har ikke tid til å gå inn på alt vi fant, men jeg har lyst til å si at når vi går i dybden på de ulike varene og produktene, så er det en ting vi opplever at går igjen. Og det er at det er en systematisk overproduksjon i absolutt alle ledd. Alle ledd er designet for å alltid lage for mye. Og når vi så de der grafene til stedene om hvordan det har gått til å være, vi kan jo ikke fortsette å alltid lage for mye. Bonden produserer alt for mye grønnsaker, sånn at jeg er sikker på å få levert nok. Og så bærer han selv risikoen. Hvis han får for mye, så kan det hende at det blir kastet. Industrien må ha proppfulle lagre, sånn at... virker ikke det? Skal jeg skjønne stedet? Industrien... Og resultatet er da at de sitter igjen med masse varer som er i ferd med å gå ut på dato, og så må de kvitte seg med det. Og da finnes det jo heldigvis matsentralen og frivillighet og sånn som tar imot. Supert! Men det er jo designet for at de alltid skal ha for mye. Og det er jo laget. Og butikkene må alltid ha fulle hyller, fordi det er verre for dem at vi som kunder kommer og ikke finner det vi vil ha, enn at de kaster ved dagens slutt. Og da ender vi opp da med å for eksempel kaste 140 000 bananer om dagen. Eller 39 millioner brød i året. Og da må det jo være lov å spørre om vi kanskje lager litt for mange brød, og importerer litt for mange bananer. Og det her er bare noen av mange tall som vi har. Hva er så unnskyldningen for alt det som ikke går ut på dato, har en utløpsdato, klær og sånn, ikke sant? Det er ikke noen grunn til at dette alltid skal havne her. I arbeidet med sløsesjokket så vi jo selv hvordan Fretex dynges ned av klær, gjerne med prislappen på.
På elgjenvinningsanleggene så vi hvordan både vi som forbrukere kvitter oss med helt ny og brukbar elektronikk, men vi så også lass med leker og elektronikk og bøker innpakka i plass, levert direkte fra butikkene. Da har de hatt for mye, da. Og så så vi jo hvordan næringsliv og offentlig bare kaster møbler for å kvitte seg med det, fordi de heller vil ha nye når de skal fornye seg. Og når alt dette havner på dynga, så sier de jo både noe om hvor lite det koster oss som forbruker å bare kjøpe og kaste, men det sier jo også noe om at butikkene, det koster ikke så mye for dem heller å kvitte seg med det som er for mye. Og så sier de jo noe om at reglene og systemene er sånn at det lønner seg å kaste, det lønner seg ikke å reparere, der er det politiske virkemidler, det lønner seg til og med ikke å gi bort i visse tilfeller. Så det er mye ved disse systemene som ikke er helt på stell. Et av de store paradoksene for oss var jo å se ganske nye biler blir kassert. Særlig rart er jo det når det er elbiler. Vi skal gå over til det grønne skiftet og kjøre elbiler. Og så gjør staten er til og med sponset oss med momsregler og alt. Og så ender det med at de blir kassert fordi bransjen ikke vil reparere med brukte biler, selv om det hadde vært mulig. Og vi har jo siden høna hatt en forkjærlighet for å redde ting, så vi hadde lyst til å gjøre det med bil også. Vi prøvde oss på en e-golf fra 2016 og få den reparert med brukte deler. Og jeg kan si at det var ganske mye rabalder i bransjen da vi ville gjøre det, for det var å utfordre både noen store aktører og noen sterke strukturer. Men vårt mål har vært å prøve og vise at det kanskje går an. Vi sier ikke at det er løsningen, men vi ønsker å peke på noen løsninger og si at kanskje dette kan være mulig, kan vi ikke i hvert fall diskutere det. Og det gikk jo. Vi klarte å reparere sløsesjokkbilen, og den kjørte rundt i alle episodene og er fortsatt i NRKs bilpark. Og nå ser vi også at bransjen selv kommer med tall om at bruken av brukte deler er kraftig på vei opp. Så det viser jo at hvis man pirker i det, så går det an. Så vi har altså sett gjennom disse seriene at alt henger sammen med alt, og det visste Preben også. Og jeg har tenkt mange ganger at dette her er en uløselig floke. Det virker så vanskelig hvert lille ledd, fordi alt skal lønne seg hele tiden. Det er en kjedereaksjon av ikke bare overforbruk, men overproduksjon. Det starter med det. Men heldigvis så kommer jo løsningene på rekordad. Det sitter masse folk her utover dagen som skal komme med løse, og jeg tenker vi må løse opp i hver ene lille floke, og til sammen så har vi også sett at hvis forbrukeren i det siste leddet sier fra med holdninger og med lommebok, ja, da er det mulig å få til forandringer.